Dette er en bok om å gå skikkelig på trynet og det å reise seg igjen. For å finne tilbake til livet og til meg selv, så måtte jeg finne ut av hva det var som egentlig skjedde med meg, for at jeg skulle unngå at det samme skjedde igjen. Så hvis du vil lese min historie om å bli mer hel ved, her er boka mi.